Wipeout. Og du er befal på Sjøkrigsskolen. Det stemmer. Hva gjør du der? Det er nestkommanderende for de vernepliktige. De som kommer inn i førstegangstjenesten sin, som skal være hos oss. Små gutter kommer ut som store baskemenn. Ferdig stilling! Knalltøffe Helene varmer opp med push-ups. Oi! Hun bruker opp kreftene sine på start 2. Jeg tror hun har mer enn nok av krefter, Synnøve. Dette lover godt. Kom igjen nå. Der er starten nå. Militærbefallet vårt er i gang. Over nå på puttene. Kom igjen. Ja, jeg trodde det var bare jenter skulle være med her i dag, Anders. Ja, men det er det. Og hun er norsk, og hun er god. Ja, hun er veldig god her, Helene. Ja da, klarer putetårnet. Bort i bokseleggen med deg. Dette er jo ingenting for disse bokshandskene her, tåler du? Ja da. Ja, klarer seg fint her, Helene. Ja, for en liten trøkk. Ja, det er jo ingenting i motsetning til helvetes uka du er vant til å svømme rundt i. Og så skal du over på de store røde ballene. De er jo store. Ja, visst er de store. Mye større enn de du vant med fra militæret. Der er jo bare små gutter. Kom igjen nå. Her kommer hun. Ja, det er første ball. Andre ball. Og så går hun i vannet. Ja, men imponerende tid. Nå bare svømmer du bort, og så skal du bort til smultringen. Kom igjen, Helene. 50 000! Nå har du sjansen. Kom igjen! Ja, 50 000 hjem til kjæresten kan du få med deg, og det gjør du! Helene fra Håkonsvern! Fire in the hole, 228, som er meget bra. Gjør oss stolt. Berge stolt, Helene, for å se.